Jeg har en litt rar prosess kanskje, der jeg setter meg ned og bestemmer meg, nå skal jeg prøve å lage noe, nå skal jeg koble av. Og så, siden jeg driver med collage, så må jeg finne bilder som klipper i meg. Så er det mens jeg driver og blar gjennom forskjellige biblioteker online. Og da begynner liksom tankene å løpe, jeg tenker, og der var det et sånn type bilde, kanskje jeg kan mikse det med det jeg så for 2 timer siden, det et annet sted. Og det begynner å komme veldig mange ideer, så starter jeg veldig mange prosjekter. 10-20 stykker på en time, kanskje. Jeg har sett andre som lager mer collage basert på ordentlig, liksom, moderne type bilder, høy kvalitet. Men de synes jeg, det er noe med følelsen på hele bildet. Det føles automatisk mye mer fotomanipulert ut. De går, altså det er veldig imponerende så flinke de er og masse detaljer og sånn, mens vintage er kanskje litt simplere. Men jeg synes at da kan man få ting til å se mer normalt ut og fortsatt være litt sånn surrealistisk. Mens ja, når man går over til mer moderne så blir det plutselig veldig... Det er nesten som å se liksom bilder fra store kinofilmer med sånn masse effekter. Og det blir sånn helt annet. Da føler jeg at det er animering. Nå er det eneste kule bygget jeg vet om jeg også som eneste kult. Som er her? Som er her, dette. Nå begynner jeg å kjenne det. Det er ganske mye likhet gjennom det hele, men jeg tror jeg drev og eksperimenterte utrolig mye mer før med forskjellige uttrykk og liksom fokus og det var kanskje mye mer forskjellige typer farger og litt mer sånn abstrakte elementer som jeg prøvde å dra inn og bruke litt sånn villere effekter, vrenge bilder litt mer og sterkere neonfarger, mens nå er det blitt mer sånn, en standard type, mye verdensrom, stjerner, og at jeg bruker mest liksom vintage magasin kvalitet på bildene da. Mens før så var jeg mer åpen til å bruke kanskje egne bilder også. Før i tiden så hadde vel ingen i New York og Istanbul kunne sett mine ting, men ifølge statistikken som jeg har fra Instagram, så er det der bildene mine blir likt mest. Så det er jo det at man får litt flere muligheter, tror jeg, som enkeltmennesker. Man trenger ikke nødvendigvis å være liksom et veldig stort navn, liksom være en av 2-3 liksom store norske kunstnere som får lov til å liksom bli sett i utlandet. Ta så drikke litt med kaffe. Da må jeg bare tørke den under. Zeitgeist left flights in the blue star. Cruise too far, 2 guards in the cruise guard. Flew far, goof farms to the nice tree. I bleed, ice lean back if I to bleed. I decide I agree with the right plea. Sip cyanide.